Ja, hvis de ferdige med å klage over at trappa ikke stod der de ville de skulle stå, så kan vi kanskje komme I gang. Kunne vært morsomt å lese de kontraktene til Recognito og de kontraktene som ute her, altså. Ja, hvis de har det med I kontrakten sin at publikum skal være stille og at trappen skal stå akkurat der, så det nok noe mer spesifikt enn de andre wrestlerne pleier å ha med. Ja, de andre pleier å ha liksom garderober og sånt. Ja, nei, jeg ser jo over de kontraktene her. Ikke noe, de får ikke med noe sånne ting. De får klare seg med trappa der de står og de klare seg fint og komme seg opp på kanten. Sprettene nok som det, så jo I semifinalen hvordan Daniels Lasse vant sin kamp med en shooting star press. Det nok bare for det sjanskelig. Og det Victor og Hannibal som begynner, og Victor satt... Oi, dette så kraftig! Nei, det var litt så fort her, vi blandet sammen Victor og Hannibal her, men ingen ikke igjen på hverandre. Det var såpass tidlig at Victor klarte å... Oi, den var... Oi, Hannibal gir seg ikke! Luften skal ut av Victor. Etter å slås med en fyr da, som ikke klarer å puste lenger. Oi. Missile dropkick, og Hannibal nede, og noen sint. Coastline. Hjalp ikke å være sint forløpig. Nei. En fin uppercut der fra Dalle. Og rett I en sagsvenn. For et tempo da, gitt. Det bare et minutt inn I kampen siden gang. Gikk litt for fort for Hannibal. Dette faktisk så tidlig, ser det ut som. Så han sender inn Isaksen I stedet for. Ja, Isaksen. Ja. Dette så usportslig som det går an. Recognito, nei, vi behøver ikke være med enda. Det eliminasjon. Vi venter til det blir vår tur. Ja, det jo en smart taktikk, en feil taktikk, riktig nok. Ja, det mulig å gjøre, men hvem velger å gjøre det da? Nei, det var den. Ja. Ikke bra, altså. Nei, Victor. Victor og ikone Erik Isaksen. For å ta en runde der da. God sportsom blant de to, I hvert fall. Og dette to tekniske brytere som nå i ringen. Victor Dahle har jo fått tilnavnet det tekniske vidunder. Hvordan kommer han seg ut av denne? Ja, han gjør det. Fortsatt låst av Isaksen. Isaksen holder den. Dahle går under og reverserer. Slår opp. Chopper. Og Recognito trekker seg unna igjen. Ja, spørsmålet, hvor lenge kan de holde på sånt? De har jo helt rett en penger siden I ringen før første mann litt eliminert. Nei, altså. Nå har både Dahle og Isaksen prøvd å få dem inn. Det ser ikke ut som om... Ja. Hver mann roper publikum. Og her går den ut for han kom inn. Ok. De rydder opp på en annen måte. Vil de ikke tegge sin, så blir de tvangsinntekker. Ja. Og her har vi en trippel. Og hva dette for noe? Au! Massiv suplex. Du så heller ringen flytta seg. Et godt samarbeid der mellom Hannibal Isaksen og Victor. Så ser jeg synd på dommer Jonas som skal prøve å holde orden på dette her, men... Det ser ut som det går til ganske greit. Victor tok seg en rast, mens det Argo som inne her med Norgesmester Isaksen, og han chopper brystet til Argo Rødt. Snapmare. Bodyslam og Tegge Dahle som klar med en av sine tegn, en flying leg drop fra andre løpet.
2 og Rekognito ikke ute. Ikke forløp I hvert fall. En ny epikett, rett I mellomgålet, og en butterfly suplex. Og der ute der en pinne som han pleier å gjøre, og dreg med seg Victor ut til ringen. Isaksen har tatt over, og Hannibal og Argon, disse to har jo et forhold fra før. Ja, de har vært fått på hverandre nå I et års tid, faktisk. Aldri har tatt den avgjørende sinnesmatchen mot hverandre. Åh, der døden! Slår omtrent hodet av Argon der, altså. Massivt fra den supersterke Hannibal. På skuldra, det pleier å komme small drop. Løfter han som om det skulle være en fylledokke. Men vi går inn I press kanskje. Løfter Argon over hodet, ja. Stomach breaker. Og en back breaker. Godt samvitt her nå mellom Isaksen og Hannibal. Du kan jo stille spørsmålet hvor mye tid som han fikk Hannibal og Isaksen, for de ser ut som han har ganske god kontroll på lagarbeidet her. Altså. Ja, som sagt, jeg har jo vært på lag tidligere også. Ja. Da var nøyaktig de to samme I ringen. Riktig. Riktig på en måte, da, som jeg kan kjøre på om det har blitt alt. Definitivt. Isaksen og Daniel, altså. Disse to har også en historie. Og historien kan jo oppsummeres kort med at Isaksen nå Norgesmester og Daniel. Ikke lenger. Erik! Ja. Kom da, Isaksen! Kraftig elbow der fra Hannibal. Det nesten som å bli høgd hua med en øks. Med en sløv øksen klubbe. Jeg rimelig sikker på at Hannibal faktisk kunne ha holdt det med å slå av det. Ja, jeg skulle ikke forunne om han driver med det, altså. Sånn har du ikke resten for det her, ikke? Daniel inne I hjørnet. Erik Isaksen signaliserer. Og leverer en serie der. Og går I pin. 2. Det var ikke nok. Vel, prøver å komme seg tilbake. Får Isaksen I hjørnet. Par tette slag. Prøver å løfte opp. Plasserer Isaksen I hjørnet og fortsetter å gi han noen slag. Og posisjonerer Isaksen enda bedre. Fortsetter med å gi slag, sånn at Isaksen ikke rekker å serve seg. Ja, han tror han går etter en superplex her, men et hardt kraftig slag nå. Ja. Og Isaksen tilbake igjen I posisjon. Daniel gjør akkurat det han vil. DDT fra topprippet, det så ikke god. Men alt for nærmere på meg går ikke, Daniel. Du kan ikke telle det. Bra. Hannibal forrige gang publikum. Opp igjen, Isaksen! Dette ufint. Ja, og Jonas teller, og hvis du slipper på, så får du advarsel. Ja, han tar advarsel. Ja. Dette var spekulativt av Rekognito, fordi når Jonas sier advarsel til Argon, så tar jeg selvfølgelig Daniel over på utsiden. Erik får juling nå, altså. En til. Og så skal Argon opp her. Kan vi få se en headbutt? En splash? Nei, det en flying leg drop. Prøv å stjære triks fra boka til utroll her. Sliding uppercut. Og Hannibal inne. Nei!
Og da vet vi hva som skjer, for da skal Isaksen mate Hannibal med Argon og en super. Dette høyt. Dette høyt. Oh. Men Daniel bryter opp. Ikke nok allikevel. Hannibal tåler ganske mye. Isaksen har ikke hisst opp over sånn. Daniel Sebastian såpass godt. Ja, absolutt. Og Daniel har det I seg å kunne terge opp en stein også. Hannibal gir noen harde albuer. Argon bare helt slått ut I hjørnet. Isaksen sørger for at det forblir sånn. Da noen kule fra Hannibal. Der bestemmer Daniel Sebastian seg for at Argon har fått nok. Han må ta den her selv. Victor Dahle blir tagget inn av Isaksen. Og tar begge to I rekognito. Hopper ut av ringen. Sender Argon inn. Argon sliten etter kanonkula. Kan han være moden for ikon til Victor? Inn I hjørnet. Der får du. Dobbelt nær. Snap med. Next snap. Dette en serie Victor Dahle mester. Ingen kan stå imot den her. Jo! Og så får han faktisk et par fingre inn I øynene også på Victor. Argon tyr til skittende knep. Umiddelbart. Men det var jo også det som reddet han også I den situasjonen. Altså Daniel kan terge på seg en gråstein, har jeg sagt. Så der utnytter han nå fokuset fra Jonas. Mens Argon kveler Victor Dahle på repet. Isaksen prøver å si ifra. Double suplex. En kompakt sådan. Går bare til to. Isaksen tagger inn seg selv. Tagger ut Argon og tagger tagger inn Daniel. Det som rolig nå I Oi, kommer seg rundt. Og en dropper monkey flip. Wow, Victor Dahle. Dukker DDT rett på hodet til For en hastighet her på Victor. Victor rydder ringen alene. Altså, skjer her da, tagg ut ringen. Isaksen kommer fra feil hjørne. Ja, han er jo ikke der å gjøre det han skal være. Han skal ha stått med Hannibal. Ikke så nøye nå, for nå har han Argon der han vil. Neida! Argon fiker til Isaksen. Og springer rett I støvlen. En fikk ikke nok til å holde Isaksen, men en Daniel muligens nok. Daniel kveler Isaksen nå på tauet. Tagger inn. Så nå det faktisk Daniel mot Erik Isaksen. Vipper sin repe, men Isaksen snur og får inn Hannibal. Hva gjør du nå, Daniel? Du blir slått opp ned av Kostheim her. Og Isaksen tagger tilbake. Han har vært sitt. Nå det Kostheim sin tur til å påføre sin gamle vest. Sin gamle partner. Utrolig. Men ut av ringen. Nei, den så ikke god ut. Det faller der, altså. Det så ikke godt ut. Munnsolt! Munnsolt feller Isaksen.
Åh, en støvlig tryne til Jonas Hytte og ser hvordan det går med dem. Hvor skal gå nå? Så var det hentet en stol. Hva som skjer? Nei, nei, nei. Dette trikset her. Det det eldste trikset vi bruker, og Jonas går tenn på. Det var jo overhovedet ikke Argon som... Nei, han var som sto Argon. Det var ingen som sto Argon. Ja, men da ikke noe annet grunn til å gjøre det. Nei, når du først har blitt kastet ut, så hvorfor ikke? Nei. Det betyr at Hannibal og Isaksen faktisk da eliminert av feil grunn. Ja, og da blir det en lang vei for Victor for at han skal alene mot Recognito I resten av kampen. Victor har ligget som et slakt I ringhjørnet sitt siden sist han var inne. Jonas sjekker at det fortsatt liv inn. Her står det mellom Argon og Victor Dahle. Og Victor har pin, og Daniel bryter opp. Det reelt sett 2-1 her, men det pussy, men begge to altså hvert sitt lag. Oh. En fin legger opp der. Ja, vi bare et lite pinnfall unna en veldig spesiell situasjon hvor da Victor Dahle vil gå ut som vinner alene I en tag-turnering. Det kan bli en realitet, men akkurat nå ser det ikke så bra ut for den rene mester. Nå står han på hvert sitt hjørne her, Argon. Og Daniel, han blir dum. Stuper rett I matta. Victor Dahle sender også Daniel rett I tauet. Og kommer han til å ta den ene og denge den andre med? Jeg vet ikke, det ser ut som en superplex I hvert fall, men han må manøvrere seg. For lang tid, det for vanskelig dette her. Og han må være forsiktig nå. De står høyt, begge to nå. Det blir en superplex. Argon kommer ikke unna, men det har med. Og for så vidt også Victor må jo være ganske som er banka etter et fall fra en så stor høyde. Kom ned, Victor. Sånn ja, der har du en pin. Forsøk på en I hvert fall. Ligger under TV-en, det blir ikke noe ut av det, men Jonas, du må opprettholde orden her nå. Det bare en av Recognito som har lov til å være I ringen samtidig nå, Jonas. Du må prøve å holde orden. Ja, nå har Daniel valgt å ikke være I ringen. Eller det var det mest ufrivillig, tror jeg. Der var det, ja, en reversering. Og en close line I hjørnet. Bra, kommer nå. Exploder I hjørnet. En overraskelse fra Victor Dahle. Står han på en hauk etter ikon opp på skulderen. Men nei, han kommer ikke ut. Det en avslutningsmanøver fra Victor Dahle, men kom ikke så langt. Impaler de tid, det også en av Argons avslutningsgrep. Får han rullet over? Ja, han gjør det, men han går ikke for seieren. Han går for en... For ett eller annet fra toppreppet. En flying headbutt, tror jeg. Han dive igjen. En headbutt. Ja, han gjør tegn til en headbutt. Så nydelig! Og han treffer jo rett igjen. Der kommer Victor Schott. Hold liv I drømmen. Hold liv I muligheten om en ekstrem... Overraskende seier her. Satt her og tvinnet fingret akkurat nå. Tenkte, det mer enn I Victor? Ja, det det. Kom igjen, kom igjen. Det bare så synd at det to igjen av Recognito. Ja, det spørs om det holder, og han har nok energi til å bare sparke seg ut, liksom. Oi, han sparket sin egen mann. Og her kommer begge to. Oi. Alle nå ute. Alle nå ute I en herlige mølje. Victor Dahle, helt utrolig levert, alene mot disse to I Recognito. Og her henter han trappa som Recognito insisterte på å ha. Ja, kanskje ikke det lureste. Akkurat den. Au! Ai. Satt på plass trappa du, Jonas.
Men vi... Sjekk om det liv I Argon. da... Viktor denger løs på, Daniel Sebastian. Kom igjen da! Enig. Åh, drop call! Hodet ned I stolen. Jonas, kom da på å begynne tell. Hvis du teller ut begge lagene nå, så forblir Rainmakers mestere faktisk. Ja, det blir det. Men det ser ut som din rekognito I fatt man har talt ut. Den kommer straffe inn, så det... Men belteskift jo ikke, gjør det countout, så den kan jo ikke... Det ikke det, men det går tilbake igjen I posisjon til de som leverte fra seg før... Ja, gjør det. Jeg ikke helt om man klar over det. Da vet vi I hvert fall at det sitter ikke så trygt. Skal ta på her nå. Så kan man også ta på resten av året. Fordi dette beltet skal nå vinnes, men må forsvares også videre, sånn som de andre titlene vi har. Så hvis det noen som utfordrer deg, så må du altså forsvare dette beltet du har, som beviser at du Norge. Ja, nå akkurat inn. Det jo, det sier litt om Victor sin vinnervilje da, han kunne bare gå ut og holde feltet. Rett deg I en posisjon, Daniel. Han har puttet folk I fel. Ja, han ble jo tatt av en superplex I sted, men... Canadian Destroyer! Det lenge siden vi har sett her I Norge. Men det ikke nok. Herregud, dette jo helt vanvittig. Det trodde jeg aldri gjør. Publikum enig, det var tre. Åh, Victor Dahle da. Hvis ikke du vinner på det der, da skal vi ta fram. Du må fram med ikonen, Victor. Du kan ikke ligge der, for da kommer Argon. Den en spurvende. Kom igjen, Victor! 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 Der ja, IKO. Nei. Nei. Daniel reverserer. Han har et chokehold, det var det her han vant NM-beltet på I fjor vinter. Han fikk Argon Storm til å miste bevisstheten. Skal det samme skje med Victor Dahle? Dette jo en av Daniels spesialiteter blant hans mange. Dette hans utrolig bra sleeper også. Og Daniel gir seg ikke. Spørsmålet om Victor... Jo, da kom han seg! Han ikke ferdig. Han har en energi igjen til å komme seg ut av sidechoken. Kom deg repet, så må du bryte I hvert fall. Han gir en par kraftige magen, ja. Og det blir... Han får løst nå. Den satt fint. Men der trodde du kanskje du skulle få pinnen, men han hadde da krøllet seg over magen. Her har vi en pin, og det to. Ja, nei, det to mot en. Det to mot en, og det fikk frem og bryte opp pinsen, så jeg vet ikke helt hva Victor skal gjøre for å... Han må jo ta begge. Ja. Eller om det ikke noe tar med en. Argon tar jobben I egne hender nå, drar Daniel mot seg og tagger inn seg selv. Og nå har han Victor Dahle. Arnold Carey, Ace Crusher der, nei det en variant I hvert fall. Ligner litt på IK, men ikke helt. Hva skal vi nå? Victor er på vei opp. Og da spodder på dommer Jonas! Og der vi på IK! Men dommeren jo ute! Dommeren jo ute! En, to, tre! Ja, Victor Dahle. Her skulle jo vært Norgesmester, men vi har ikke noen dommer. Nei, han crossbody. Du crossbody og dommeren. Ja, rull inn, Jonas. Bruk hånden hans til å telle selv om du vil. Altså, dette skal være din seier. Long. Belteslag. Nei og nei. Dette jo ran på høylys dag. Jeg hadde jo en seier, herre. Hva det Daniel gjør nå, da?
Vad är det han gör? Daniel bryter upp Argon. Vad han sa? Jag ska ha den här. Det är jag som ska ha. För nu är det ska vi bara finnas i det här. Ja ja. De ska avsluta med stil, de ska avsluta med knock, en shooting star press. Men Victor kommer synda. Victor har Argon. Åh, mitt bälteslag. Åh, dommer blir väckt till livet här av Argon. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Jag trodde det var rart på hele stad i stad. Ranere var utsatt litt. Det var tydelig at Daniel og Argon hadde avtalt at Daniel skulle ta denne her.